Det är det du är kända. Ja. Ja. Og da tegner vi 15. desember på julelukekalenderen. Og i dag har vi med oss Silja. Halleis, halleis. Da nazistene skulle arifisere julen på 30-tallet, som bytta dem ut julestjernen med et jernkors. Mm. Ja, det går jo fint. Det ser jo sikkert fint ut. Da skal vi til neste segment, hvor Silja skal freestyle for oss. Nei! Da har vi med oss Eirik på pianoet, på biten, og jeg skal gi deg noen ord. Og så skal du rime på de ordene, Silje. Du skjønner konseptet. Jeg skjønner selvfølgelig konseptet. Du skjønner konseptet. Ok, er du klar? Nei! Eirik, hit it. Ok. Skal jeg få ord? Du må jo rime. Ja. Ok. Jeger. Ok. Jaha, ok. Jeg en jeger. Jeg bare digger og sitter på en, ja, en jeger, som vi drikker en jeger. Meksikansk gryte. Fortsatt ikke ferdig. Ok. Det er samme bit? Er det det eneste bit? Ja, du får fortsett. Kom igjen. Okay, okay. Jeg har klart. Tenk litt sånn, ja. Meksikan, ja! Det er av mitt. Meksikansk gryte. Du liker å syte. Det er vel noe jeg liker. Føde. Føde. Okay. Føde. Jeg en kvinne. Jeg liker å føde. Du en jøde. Kult. Og da... Da ble du... Nazistene skulle arifisere julen. På 30-tallet, som bytta dem ut julestjernen med et jernkors. Ja, det går jo fint. Det ser sikkert fint ut. Og da tror jeg vi sier stopp der. Det er for sikkert lov til. Du skulle jo helst ikke sagt det. Nei, det er en gal tid å si, ja. Så da spiller vi heller hvor gammel er den jævelen her? Og hvor gammel er egentlig den jævelen? Her. Han jeg vet ikke, sånn 68. Han faen meg steingammel, den karen her. Å ja. Så han steingammel. Men hvor gammel er han jævlen her? Du er dritdårlig i det her. Han 84 år gammel. Ja. Silvio Berlusconi. Vet du hvem han Ja. Det var ikke overraskende. Hvor gammel er hun? Oh. Jævelinna her. Jævelinnen? Ja. Dolly Parton. Hun vel 77. Oi, det var nærme. Ja. Nei, det var ikke det. Hvor gammel er han jævelen her? Eller de jævlene her? Oi, hvem fader er det der? Hva skjer med trynet hans? De har jo tatt et par plastiske operasjoner, så jeg tenker sånn at de 90. Og så ser du yngre ut. Ja. De ikke nytte. Og det var alt vi rakk for i dag. Ja, gjør. Det mosaiske trossamfunn kommer ikke til å være fornøyd med at du brukte jøde som skjellsord. Det brukte det ikke som skjellsord. Men det skjer når vi har antisemistiske gjester på lufta. Vi søter ytringsfriheten, så vi tar imot alle her. Er du antisemitt? Send spørsmål eller henvendelse om deltakelse. Til Jøssas Julias sesong 3. Takk for i kveld. Yes, jeg ikke... Og velkommen tilbake i morgen 16. desember. God jul.